at det kanskje sånn at hvis man tenkte at det kanskje jeg vet ikke. Jeg har så store glassflater og prøver at det utryser med vindlyt. Hva heter den bygningen på Doge? Den med den lange, morsomme kroppen. Den konstruksjonen er fantastisk. Hvor mye bygger et panorama-vindu? Det mangler for å si da. Jeg syns. This is a house. This is not a house. This is a stage. A place to meet, kanskje? Nei! Det er jo helt feil! Det er jo ikke noe Apex-punkt her! Sånn, the houses, before that we can put some legs on the houses, maybe they could be walking. And then we can göra en dykning. En sauna, där man kan vaska sig. En bättre med vatten. Men det följde valt i Grobe, så Bauhaus-kultur fra tidlig nymodernismen. Jeg tror det ser seg veldig positivt til hele den trælveggen på høyresiden, som Regolas-inspirert. På Sørlandet, der jeg kommer fra, så bruker vi ganske mye bambus. Og jeg synes det at vi klær hele fasaden i blå bambus. Og hvis dere ikke liker blå bambus, så synes jeg vi bygger det for det, altså. Ja, jeg må gå og hente mobilen min. Ja, men så gjør du det da! Ja, kjempemessig. Men, kan vi bare gjøre sånn? Bygge et hus.